Ja, jeg Charles Sønder, og kommer fra Nord-Norge opprinnelig. Kom jeg og ble frelst i Frelsesarmeen. Men senere så ble det jo sånn at jeg sluttet som offiser, men jeg fortsatte da, kan du si, som evangelist. Jeg levde som en kristen, men jeg hadde ikke opplevd noe. Jeg hadde jo takket ja til Jesus og sagt ja, jeg vil følge deg, men det var liksom varme munnen, og følelsen og hjertet var ikke helt mer riktig. Men så jeg prøvde å gjøre så godt jeg kunne, og leve så godt jeg kunne, og, men det gikk jo bare i stykker for meg igjen og igjen. Og jeg holdt nesten på og sa til Gud at hvis det her er sånn å være frelst, så vil ikke jeg være frelst. Den hellige ånd kom over meg, og jeg fikk se Guds nåde. Jeg fikk se meg selv i Kristus Jesus, at jeg var fullkommen ren, hellig og uangripelig. Og jeg kjente at det var et nytt liv, og fra da av så var jeg født på nytt, altså. Det er klart at jeg sier ikke det at ikke folk kan være frelst og komme til himmelen hvis du bare har ropt på Gud, og om du ikke føler så, for det går ikke på følelser, men det går på troen. Du bestemmer for å ta imot Jesus, at han skal bli herre i ditt liv. Og når det skjer, så finner du ut at det er det beste som har skjedd i livet, det var når Jesus ble herre i ditt liv. For da har han overtatt styringen. Og siden så har jeg levd på ordet. Guds ord, det er maten min. Det er hver dag med å spise. Og jeg kjenner at Guds ord, det er levende, og det er kraftig, og det er spiredyktig. Og når jeg leser i Bibelen, så kjenner jeg at troen min, den vokser. Det er altså et bevoksende tro. Og det har jeg opplevd i mitt liv. At dess mer jeg har søkt Gud, dess mer jeg har tjent ham, så har troen på Gud bare vokst i mitt hjerte. Ser veldig mye på det her studio direkte. Og forkynnelse til Hanvold også. Vi hører jo veldig mye på Visjon Norge, og da blir det så fin atmosfære hjemme. Ja. Ute i hverdagen så er det jo mye ugudelighet og sånn som en møter. Men man kan sitte her og så få høre om Jesus og folk som har opplevd Jesus, så er det veldig herlig å kunne sitte og hvile og høre på det. Den har betydd veldig mye. Jeg må si det at det som vi synes er så fint på kanalen, evangeliet blir forkynt for masse ufrelste. Når du har et evangelistisk kall over ditt liv, så er det det du brenner for. Og derfor så brenner det veldig for den kanalen, og tar virkelig hatten av for de folkene som står bak, og er med og sprer evangeliet ut i hele Norge. Så jeg vil bare oppmuntre alle som er kristne, alle som er frelst, at hvis de skal virkelig få en god velsignelse i sitt liv, så skal de begynne å støtte den kanalen der. For du har følelsen av at du er med på de seirene som blir vunnet i åndens verden. Folk blir jo frelst, folk blir helbredet, og folk blir velsignet og oppbygget når du hører på den kanalen. Og da kan vi være med. Om ikke det er så veldig store beløpene vi gir, så er vi med alle sammen. Og det er jo en fryd å sitte og høre på her på Studio Direkte, hvor mange som brenner for den saken, og har hjerte for den saken, og støtter dem, både økonomisk og i forbønn.